When you walk through a storm. Kai Elton og jeg har krysset hverandre hundrevis av ganger, helt fra vi var sånn 19-20-21 år gamle, da jeg var sjåfør rundt om i Asker og Bærentrappen her for Harsel Grafisk, og Kai begynte å kjøre et par etter meg. Han er født i 72, og jeg er i 70. Kai kjører enda, og Kai er eier og sjåfør på en av Norges mest kjente Volvo 540, nemlig Liverpool-bilen. Her i distriktet kaller vi denne bilen bare for Liverpool-bilen, fulldekorert av det laget som Kai elsker, nemlig Liverpool. Og så kom du på dette, Kai! Nei, jeg hadde en kompis som hjalp meg å komme i gang, og da måtte vi bare kjøpe en rød bil og dekorere den med Liverpool. Det var jo ikke tvil i meg selv. Fantastisk! Dere må være med og ta en titt på denne bilen her. Oppe i skjermen, You'll Never Walk Alone, Liverpools egne sang. Liverpool-emblemer, rød farge som Liverpool. Og 540 iShift Dual Clutch. Kanskje det beste produktet Volvo leverer om dagen. Oi, oi, oi. Og Kai kjører tippbil med henger. Tunge, svære kampesteiner rett ifra sprengtomta. Tipper jeg har vært med nå. Tippa henger. Tippa bil uten å koble av hengeren. Kjører hengeren 90 grader rett ut fra bilen. Er så fascinerende på kjempetrange områder. Mellom hjullaster og steinknuster og i det hele tatt. Silkestrøken bil innvendig med en deilig lukt av sigarett. Sånn som jeg elsker. Innemellom det treffer en sjåfør som fremdeles røyker i bil. Det lukter godt. Så bli kjent med Kai Hjelten. Bli med på tur i podcasten. Livet på veien.